Vi I radioresepsjonen har jo blitt sykelig opptatt av å bli likt og delt I sosiale medier. Ja, vi jo såkalte klikkhorer, eller klikkprostituerte, som den kliniske termen. Og det siste nå jo såkalt pimple popping, det vil si nærbilder av kviser og hudorm som blir klemt ut av hud. Og så vidt jeg vet så har du noe å bidra med der, Bjørte. Ja, jeg tror det. La oss bare sette I gang. Det ikke en kvise bak I der? Så det, jo da, det altså, det er en liten rakker her, altså. Men, ta inn nå. Ah, ja. Se her, ja. Nå begynner det å skje noe her. Kom igjen, hardere. Okay.